vej. Ja, det vil jeg. Nej, svinger ikke hovedet. Det har alltid vært min drøm, det. Få synge i kor. Alle fugler, små de er. Ikke hva leker best. Temperaturen på forholdet. Det er spennende. Vil du forlade din partner på grund af et tilfældigt sidesprang? Ja, men vi gjør jo ingenting sammen. Vi har ikke sex engang. Men du har jo hatt sin underlivs... Sopp! Du og Elisabeth, det er liksom så perfekte. Elisabeth har vært utro. Jeg føler meg bare så bra. Så utrolig bra. Hei. Sigvern har forelsket seg i Kaja. Kom ut av bilen. Vil du være bedst lige ved dig? Nej. Det er når du er rigtig, rigtig ærlig. At familie er det aller vigtigste. Synes du er veldig flink? Ja. Elisabeth er sikkert veldig mye bedre på... Jeg kan godt gjøre en hund til.